Treff plata, Hilde. Ja, bare sikt på plata. Du trenger skikkelig. Du kan sitte der, Emma. Oi. Den må gå ned for at du skal få godkjent når den går bak fra deg. Faen! Her er godkjent. Her er godkjent, Nilsi. Grattis, Nilsi. Bra jobba. Det er trist uansett. Ja. Trist uansett. Vi visste jo det. Ja. Noen må ut, liksom. Heldig om det, ja. Det er rart. Ja, det er dritrart.